som sprenger? Nei. Det er sånn med hammer. Oi, der ja! Skal vi prøve å ta den? Han skal sikkert mye hvis du vet. Jeg løper om jeg kan slå her, og så slå. Ja, jeg kan det! Nice! Åh, oh, shit! Jeg må komme meg opp herfra, det var to zombier her nede. Får du til å slå denne? Ja, jeg er klart. Åh, jeg får en zombie-vampire. Wow, du klatret rent. Jep. Jeg kaster strong stars på deg. Åh, nei, jeg får en zombie her, jeg får ta den igjen. Be careful. Åh? Ja, ah, der ja. Shit, kan jeg lage flere... Jeg kan lage lockpicks. Det hjelper ikke. Ja, dammit. Jeg må nesten gå ned og prøve å slå han da. Shit. My god, han tåler mye da. Så kommer disse andre zombiene også. Oi, shit! Oh my god! Yep. Oi, shit! Noe annet traff meg. Almost dead. Ja, vi er nesten her nå, tror jeg. Ja. Ah, nice. Oi! Jeg så det. Oh, shit! Jeg bare snudde seg. Oh my god. Ja, det var helt sykt, dog. Vi gjør vel veldig lite skade, da. Få han ned her. Ja, gjør det. Han er at jeg ikke klarer å crafte noe... Han gir det. Svåmer jo så bare. Ta og løper rundt deg. Nei, det tror jeg ikke. Oi! For et kjapt slag da. Yes! Vi tok han. Awesome. Ja. Så må vi bare ta disse løkene her da. Oi. Litt i stammen og på sparkene. Ja. Der. Det var ikke så sted. $133 var han neste ord. Åja, altså hammeren hans, ja. Kan jeg bruke den, tror jeg? Ja,